Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og i dag er det starten på august-bloggserien vår, som er skolestart. Ja. August måned er kommet, magene knyter seg når man tenker på sånn cirka halvveis ut i måneden, når man skal begynne på skolen igjen. Neida. Mange gleder seg sikkert. Jeg kjente alltid på den at liksom, nå er skolen snart igjen, nå er det ikke fri å sove lenge og være lenge oppe og sånne ting. Nå er det tilbake på skolebenken. Men jeg og Pia tenkte at vi skulle komme med 10 tips til ting man kan tenke på når man skal begynne på skolen. Og så får vi se om kanskje det hjelper. Første tipset er å leve lenge på sommerminnene. Når skolen begynner igjen og du må stå opp tidlig, så husk på alt det morsomme du har gjort i løpet av sommeren. I friminutta, ikke under timene, vi skal ikke oppfordre til dagdrømming i timene, men i friminutta. Tenk på sommerminnene, se på bilder på mobilen din, snakk med vennene dine, fortell dem hva du har gjort i sommer hvis ikke du har sett dem hele sommeren, og bare vite at det kommer en sommer neste år også. Tips nummer to er å gjøre det beste fra dag én. Altså, skoleåret har begynt, det er sikkert kjipt for noen, men gjør ditt beste på skolen. Fordi da vil jeg tro at skoleåret blir mye lettere hvis du føler at du klarer ting, og at du oppnår ting. Og man kan faktisk ikke forvente noe annet enn at man skal gjøre sitt beste. Man må ikke være best, men man skal gjøre sitt beste. Ta det fra en som ikke gjorde sitt beste fra dag 1 på videregående. Fordi jeg var skolelei, jeg syntes det var kjipt. Men jeg sitter også i dag og angrer litt på at ikke jeg gjorde en litt bedre innsats på videregående. Så hvis ikke du helt finner motivasjon, så tenk kanskje på det på den måten. Kommer du til å angre hvis ikke du legger den jobben i skolearbeidet som du vet du kan gjøre? Tips 3 er å lage deg et leksesystem. Vi lagde en video til skolestart i fjor som vi linker under her, som har med tips til leksesystemer å gjøre. Så det er en fin video å se på etter at dere har sett ferdig den her. Men det er greit å ha en viss oversikt, fordi at jeg vet at det kan fort balle seg på litt, og kan bli litt overveldende. Og hvis du da har et system på det, så kan det hende du faktisk slipper unna med bare å gjøre lekser litt grann hver dag, og så har du faktisk gjort det du trenger å gjøre. Neste er ha det gøy. Skolen bør ikke være kjedelig og blæ. Den kan være moro. Altså, finn det faget du liker best. Ha det gøy når du har det. Ha det gøy i friminuttet. Ha det gøy til og fra skolen. Ha det gøy på skolen. I stedet for å konsentrere seg om det at kanskje skolen er kjedelig, eller at du ikke har lyst til bla bla bla, finn det positive. Se på det positive. Finn disse lyspunkter i løpet av skoledagen som gjør skolen morsom, og hold fast på dem og konsentrer deg om dem, så tror jeg det at ved rette holdning, så vil skoledagen gå mye lettere. Nummer 5. Ikke vær redd for å få nye venner. Det er veldig lett å sitte og si. Jeg er ikke noe flink til å få nye venner. Jeg er veldig flink til å få nye venner når jeg er sammen med andre som kan ta seg av det å bli venner med folk. Ja. Takk og lov for Lily i Newcastle, for å si det sånn. For jeg er ikke den som går bort og tar kontakt med folk. Jeg får meg ikke til å gjøre det. Jeg synes det er kjempevanskelig. Hvis ikke noen kommer bort til meg, så snakker jeg heller ikke med dem på en måte. For at den der første kontakten er skikkelig vanskelig. På skolen så har du den fordelen med at innimellom så blir man parret opp til prosjekter. Ja. Man sitter ved siden av folk i timene. Du får kontakt med klassen din på en litt annen måte. Innimellom så må du faktisk bare prate med dem. Og selv om du kanskje er sånn som jeg og Pia var på skolen, som ikke tørte det å ta kontakt med noen først og sånn, så vær åpen for at folk kan ta kontakt med deg. Det tror jeg heller kanskje ikke jeg og Pia var flinke nok til når vi gikk på skolen. Jeg tror ikke jeg er flink til det i dag engang. Nei, hvis noen tok kontakt med oss på skolen, så ble vi veldig sånn, vi lokket oss veldig og var sånn, vi hadde trodd at de skulle tulle med oss, eller liksom at det her bare var tull og tøys. Men vær åpen for at andre kan ta kontakt med deg, for da tror jeg du vil møte masse nye mennesker som du kommer til å like veldig godt. Tips nummer 6 er det å sette deg mål. Nå tenker ikke jeg på sånn at, jeg innen skoleåret er over, så skal jeg ha 6-er i alle fag. Altså, hvis det er et mål du har lyst til å sette, så for Guds skyld, sett deg det. Men jeg tenker mer sånn på at et mål kan være det at du alltid skal ha 2 timer med leksetid når du kommer hjem fra skolen. Et mål kan være det at innen den første uka er over, så skal du ha snakket med 2 nye mennesker. Eller for eksempel at du skal finne på noe gøy sammen med vennene dine, i hvert fall en gang i uka etter skolen. Du har lyst til å begynne på en ny fritidsaktivitet, er det det heter? Sport. Ja. Sett deg et mål med det. Jeg har lyst til å begynne på fotball, jeg har lyst til å begynne på håndball. Innebandy, volleyball.
Jeg har lyst til å begynne med treskjæring. Altså, hvem vet? Det kan være hva som helst. Nummer 7 er noe jeg føler at jeg virkelig tok i bruk, spesielt på videregående. Og det var å glede seg til helgene. Ja. Altså, mandag morgen, du slo opp øya, og så var det sånn, er det fredag snart? Det positive er jo det at ukene faktisk går veldig fort. Ja. Hvis du syns uka blir veldig tung, så bare husk på det at i slutten av uka så kommer helgen, og da er det fri. Ja. Nummer 8, sett av litt tid til gøy og moro hver dag. Det går litt tilbake til det jeg sa i stad. Hvis du for eksempel setter av, nå vet ikke jeg, det kommer jo helt an på hvor stort lekse... Det kommer an på hvilken klasse du går i. Ja, og hvor mye lekser du har og sånne ting. Mm. Men si at du må sette av mellom 2 og 3 timer hver dag på lekser, så sett også av, si det at ok, nå har jeg sittet med lekser i 3 timer, nå skal jeg få lov til å gjøre ting som jeg har lyst til i 2 timer. Det kan være alt fra å gå ut og leke med venner, det kan være at du får lov til å dra på fotballtrening, spille spill, se på YouTube, Hvem skal dere se på YouTube? Kanskje Norway Twins, kanskje? Norway Twins er 2 tvillinger som lager videoer om alt mulig rart, og de vlogger hver dag. Yes. Så de er noen å se på. Tips nummer 9 er å huske å spise frokost. Jeg har egentlig lært det nå det siste kanskje året eller noe sånt nå, hvor viktig det er å spise frokost. Jeg er ikke et frokostmenneske i det hele tatt. Jeg liker frokost i helgene, for da kan jeg gjøre litt mer ut av det. Du gjør ikke det rett før du skal på skolen eller på jobb og sånn, i hvert fall ikke jeg. Jeg sover så lenge jeg kan. Når jeg begynte å jobbe og begynte å spise frokost, så oppdaget jeg faktisk hvilken forskjell det gjorde. Om det er at du spiser en banan, eller en slags bar, eller bare et knekkebrød på morgenen, få i deg noe mat, spis en bolle med frukt, bare få i deg noe, fordi du får faktisk mer energi av det. Og jeg hater å si det, jeg hater å si at de folk har rett med det at hvis du spiser frokost, så hjelper det på energien din. Fordi at jeg var fast bestemt på at nei, det hjelper ikke, hvorfor tenkte jeg å spise frokost? Og så begynte jeg å spise frokost, og så fikk jeg så mye mer energi, og jeg bare nei! For frokost er faktisk det viktigste måltidet i dagen. Og det gir deg en liten sånn kickstart til å klare alle disse timene på skolen og, eller jobb for den saks skyld. Siste tipset vi har er kanskje en veldig stor selvfølge, og noe alle gjør allerede første skoledag, men det er å glede seg til neste sommerferie. Sommerferie er for mange den beste tida på hele året, fordi det er mange uker sammenhengende man har fri, det er stort sett pent vær, og man er ute og løper og bader og soler seg og gjør det man har lyst til. Og selvfølgelig skal man glede seg til sommeren, det skal ikke ta helt over. Du skal liksom ikke våkne opp første skoledag og sånn, sommer! Og så ikke klare å konsentrere seg om noe annet. Men det er viktig å glede seg til noe, og hvis det er sommerferien, så gleder jeg til sommerferien. Så jeg tror det er viktig å ha noe positivt å se fram mot. Hvis dere har noen tips som vi ikke har nevnt her, men som dere syns andre som skal begynne på skolen bør vite, så legg igjen en kommentar og del det med oss, del det med andre. Her er vi for å hjelpe hverandre, så det er sikkert tips jeg og Guro ikke har tenkt på, som dere vet. Og vi trenger alle noen tips til å komme oss gjennom mandag til fredag. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her. Kom tilbake i morgen for en ny vlogg. Til mandagen er det en ny mat på mandag-video, og så er det flere hovedvideoer til uka. Takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!